Velkommen, kjære venner. Gleder meg til å vi spille til dere. Og så jeg vil takke Samspill for denne som har invitasjonen til å spille til alle som er her. Og så det er stor ære til meg. Og så jeg fortsetter som er medlem med dem. Og så i tillegg jeg takker også global også for musikk, for å kunne bruke noen som har bestilling av verket. Ja. Og så jeg vil takke alle som spiller med Samspill og Lidman. Og så alle som er her. Ja. Jeg takker Lidman, han heter Tødor. Tusen hjertelig for ham. Så stor ære til meg til at dirigenten og konduktør kunne være med. David Foster Kington på cello. Yes, og så en som ofte han må være med, jeg kunne ikke uten ham. Arne Rødvik på keyboard. Ja, altså David er fra England, Arne fra Norge. Så vi har en fiolinist, dyktig fiolinist, fra Island. Ja, Julef Valsson. Ja, altså en av brothers av meg. Ok, min bror, Sattar Al-Saadi fra Nederland. Så vi har The Moon hos oss, Veronique van der Meiden fra halv nederlandsk, halv polsk. Så en dyktig fiolinist fra Irak, fra Kurdistan, Darwan Abdulkarim Ahmed. Samai Safaa Al-Saadi. Jeg håper at dere blir fornøyd med musikken fra Mesopotamia. Velkommen.